Om den samme forkjølelsen verserer rundt på Østlandet som i Rogaland, men der har vi alle litt sånn hoste som ikke gir seg, så jeg håper stemmen bærer tilstrekkelig. Men tusen takk for invitasjonen. Det er hyggelig å være tilbake i grovbrødsammenheng. Altid koselig å komme til Oslo, men særlig hyggelig nå i kveld også å kunne ta opp tråden der vi la den ned for 3 år siden. Noen synes kanskje vi katolikker er i overkant opptatt av det ytre. Våre kirker er fulle av utsmykning, av og til pent også. Vi har ritualer, tradisjoner tilknyttet det meste. Og mange av de av oss som har offisielle roller i liturgien kler oss i fjonge klær. Fjerner dette oss fra virkeligheten? Blir vår tro og vår praksis redusert til ytre gevanter, røkelser, opplevelser, smells and bells? Vel, faren er til stede, men dette er absolutt ingen nødvendighet, og det motsatte er meningen. De ulike gjenstandene som vi bruker i liturgien og i kirkerommet hvor vi feirer liturgien, gir oss et språk som gjør det mulig for oss og fordype oss i det mysteriet vi feirer, og det mysteriet vi er en del av, det vil si vårt liv med Gud. Og det forholdet kan ikke forklares eller oppleves ved ord alene. Og i liturgien, med alle de uttrykksformene, blir det usynlige håndgripelig. Det guddommelige inkarneres. Det tar form. Slik at vi, om vi ikke klarer å gripe det helt, i hvert fall kan nærme oss det. Nærme oss den virkeligheten som Gud har åpenbart. Den virkelige virkeligheten. Han som er opphav til alt som er. Han som gjenspeiles i hele skaperverket. Han som er grunnen til alt det skapte. Alt det vi av og til lurer oss selv til å tro er alt som er virkelig. Liturgien er på sett og vis en fortsettelse eller forlengelse av inkarnasjonen, at Gud blir menneske i Jesus Kristus. Ordet liturgi kommer fra gresk, liturgia. Jeg er ikke veldig god i gresk, må jeg innrømme, men jeg har slått opp og funnet ut at det er sammensetning av 2 ord. Det var nesten sånn ekko av biskop Erik her. Analyserer ord, og så kommer man til konklusjonen. Men det er visst det, da. Min kilde er Wikipedia, så det er ikke så fancy som hans. Men disse 2 ordene, litos og ergos, kan oversettes med offentlig tjeneste. Men satt sammen, og i vår sammenheng, betyr det et arbeid på folkets vegne. Og det brukes da i vår sammenheng for å betegne den offentlige tilbedelsen av Gud. Og den som arbeider på folkets vegne i liturgien, er den samme som gjør vårt forhold til Gud mulig, nemlig Jesus Kristus. Han er, som vi vet, den eneste mellommannen
mellom Gud og mennesker som vi kan lese hos Paulus. Det finnes bare en mellommann mellom Gud og mennesker, menneske Jesus Kristus, han som ga seg selv som løsepenge for alle. Så den første og den fremste som handler i liturgien er Kristus selv, vår evige og eneste ypperste prest, som er trådt inn i den himmelske helligdommen med sin forvandlede, oppstandende, menneskelige, guddommelige kropp. I sitt jordiske liv innstiftet han, som vi vet, sakramentene, disse synlige, virksomme tegnene som bevirker det de er et tegn på, tegnene som formidler nåde fra ham, tegnene som formidler guddommelig liv til oss. Disse sakramentene er betrodd kirken for at Kristi verk skal fortsette å virkeliggjøres til tidenes ende. Han sender apostlene ut med befalingen: gå ut, gjør alle folkeslag til disipler ved å døpe dem til Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Og han lover: jeg er med dere alle dager. Som døpte er vi lemmer på hans kropp. Vi deltar i Sønnens relasjon til Faderen. Og hele den kristne liturgi strømmer fra Kristi prestedømme, som vi deltar i kraft av vår dåp og vår konfirmasjon. Da vi ble innlemmet i hans kropp, som er kirken, og salvet med hellig krisma. Så liturgien, vår tilbedelse av Gud, skjer ved ham og med ham og i ham, som vi synger i hver eneste messe. Det er han som er liturgen. Det er han som handler på våre vegne. Og fordi vi er forenet med ham gjennom sakramentene, har vi også en delaktighet i dette. Vi er lemmer på hans kropp, men han er hodet, og uten hodet fungerer ikke kroppen. Det er gjennom Kristi frelsesverk at vi blir lemmer på Kristi kropp og får del i hans relasjon til Faderen. Og det er dette frelsesverket som blir fullbyrdet nettopp i de hendelsene som finner sted i den hellige uke, i den stille uke og påsken. Så påsken er derfor sentral for all liturgi, og liturgien er sentral for alt det kristne liv. Og liturgien som et språk må læres. Og vi lærer språk ved å utsettes for det, ved å praktisere det. Men å lese litt gloser og se litt på grammatikken er også nyttig. Og det er det jeg tenker jeg skal prøve å gjøre litt i kveld. Se konkret på disse feiringene som vi om litt alle skal få mulighet til å delta i, sånn at vi kanskje også ser noe nytt i de feiringene vi nå snart da skal feire. Men det å forklare et symbolspråk fullt ut, det er jo ikke mulig. Og det ligger i sakens natur, for symbolene peker jo nettopp ut over seg selv, og vi trenger dem fordi ordene alene ikke er nok. Så snakke symbolene ihjel, det skal jeg prøve å ikke gjøre. Men allikevel, si noe sånn at vi kanskje fatter mer hva som ligger i symbolene, hva de peker mot. Å gripe det vil vi aldri klare fullt ut. Ikke i dette liv. For her så ser vi i et speil i en gåte.
Men det kommer en dag hvor vi også skal se ansikt til ansikt. Nå forstår jeg stykkevis, sier Paulus. Da skal jeg erkjenne fullt ut, slik Gud kjenner meg fullt ut. I dette livet er liturgien det nærmeste vi kommer himmel på jord. I liturgien møtes nettopp himmel og jord, det menneskelige og det guddommelige, det himmelske Jerusalem, med alle de hellige som nå lever ansikt til ansikt, forenes med oss som ennå lever her. Og gjennom liturgien så trekkes våre liv inn i frelseshistorien og berøres av frelseshistoriens frukter. Og for å kunne forstå denne katolske tilnærmingen til liturgien, så må vi også bare si to ord om den jødiske forståelsen som går forut for vår forståelse. For den er naturlig nok forståelseshorisonten vår forståelse springer ut av. Uten kjennskap til Det gamle testamentet og det jødiske kan vi heller ikke forstå dybdene i vår egen tro. Gud sender sin sønn i tidenes fylde inn i en konkret kontekst, en konkret historie, et konkret symbolspråk, en konkret verdensoppfatning. Og det er denne som danner vår forståelseshorisont for alt det Jesus sier og gjør, og alt det vi gjør for å kunne delta i hans liv. Når jødene feirer påske, så minnes de og feirer først og fremst utferden fra Egypt, fra fangenskapet, veien gjennom det røde hav, ferden gjennom ørkenen mot det lovede land. Det var denne begivenheten, disse 40 årene, som samlet dem til et folk. Og ved å forlate Egypt og fangenskapet gjennom det røde hav, så begynner også deres ferd da mot friheten og det lovede land. På Sinai-fjellet mottar de de 10 bud, som bidrar til at de kan leve i fellesskap med Gud og med hverandre. Og under den jødiske feiringen, så gjør man ikke det bare for å huske det som en gang skjedde for mange tusen år siden. Man gjenlever det. Man går inn i det. Man gjenopplever det som skjedde og trer inn i det. I feiringen er det som om tiden opphører å spille noen vesentlig rolle. De som feirer blir samtidige med det de feirer og minnes. De samles rundt bordet til påskemåltidet, og den yngste spør den eldste, hvorfor er denne natten annerledes enn alle andre netter? Og den eldste forklarer. Og hva bruker han for å forklare? Jo, nettopp alle disse forskjellige matrettene som er en del av måltidet. De blir en del av den feiringen, av den utferden fra Egypt. Når de spiser de bitre urtene og saltvann og hva det nå enn er, alt sammen, så gjenopplever de historien til sine forfedre. Og det er spennende også å lese ritualet for dette jødiske påskemåltidet, fordi det også selvfølgelig danner rammen for Jesu måltid med disiplene skjærtorsdag. Så mange av bønnene fra det måltidet kan vi kjenne igjen i vår egen messefeiring. Og denne måten å forstå feiring på og liturgi på er da også vår måte. Når vi feirer liturgien, så blir både fortiden og fremtiden på sett og vis nærværende når vi kommer sammen for å feire liturgien som Kristi kropp. Frelsesverket skjer i tiden, men har evig verdi, og derfor vil det alltid være tilgjengelig for oss.
I liturgien blir frelsesverkets frukter like nærværende og reelle for oss som det var det for disiplene i Jesu samtid for 2000 år siden. Når vi feirer messen, så er vi i nattverdssalen. Vi står under korset. Vi jubler ved synet av den tomme grav. Vi er til stede ved Kristi himmelfart. Og vi gleder oss med apostlene og Jomfru Maria som mottar den hellige ånd pinsedag. Og vi samles med alle de hellige, de som nå allerede ser ansikt til ansikt, de som har nådd frem til målet for den jordiske pilegrimsvandringen. Frelsen hører ikke fortiden til. Jesus er i går og i dag den samme, ja til evig tid. Han gikk inn i sin lidelse og død for oss. Og dette verket er utført en gang for alle, men gjennom liturgien så trekkes stadig nye mennesker inn i frelsen, inn i dette mysteriet, inn i sønnens relasjon til Faderen. Og med dette i bakhodet kan vi også se nærmere på feiringen i den hellige uke, som vi på norsk gjerne kaller den stille uke, og som mange andre kaller påske. For så vidt er det påske, men første påskedag er først en uke etter Palmesøndag, så jeg skjønner ikke helt hvordan folk tror at det er den siste dagen til påsken, men det skal vi kanskje heller ikke gå inn i kveld. Uansett, Palmesøndag er innledningen av, jeg synes den hellige uke er egentlig på en måte, ja, det er det er på mange språk, vi kaller den stille uke, jeg kommer til å bruke begge deler. Palmesøndag er innledningen av den helligste uken i året, i hvert fall, det må vi kunne si. Og feiringen innledes, som vi vet, med velsignelse av palmegrener og prosesjon til kirken. I Østkirken har man tidlig feiret denne dagen nettopp med store prosesjoner, og dagen setter rammen for den uken vi går inn i. Alle de fire evangeliene nevner Jesu inntog i Jerusalem, men bare Johannes gir en klar referanse til palmegrener. De andre snakker om grener. Er ikke så farlig. I Det gamle testamentet og andre historiske kilder så vet vi at dette er en måte å hilse en konge på. Grenene er seierssymbolet. Og det som skjedde i Jerusalem den dagen da han red inn, og måten vi feirer dagen i dag, er på mange måter et ekko av Salme 118. Lukk rettferdighetens port opp for meg. Jeg vil gå inn og prise Herren. Her er Herrens port. Gjennom den går de rettskaffende inn. Jeg takker deg fordi du har svart meg, fordi du ble min redning. Stenen bygningsmennene vraket er blitt til hovedhjørnesten. Dette er Herrens verk. Det er underfullt i våre øyne. Dette er dagen som Herren har gjort. La oss juble og glede oss på den. Å Herre, frels oss. Å Herre, la det lykkes. Velsignet være den som kommer i Herrens navn. Vi velsigner dere fra Herrens hus. Herren er Gud, han ga oss lys. Knytt festtog sammen med grener, helt opp til hornet, til alterets horn. Du er min Gud, jeg takker deg. Min Gud, jeg lovsynger deg. Pris Herren, for han er god. Evig varer hans miskunn. Vi kjenner igjen ordene fra evangeliene, men også fra vår liturgi. Velsignet være han som kommer i Herrens navn, Hosanna, som betyr nettopp Herre, frels oss. Hos profeten Zakaria leser vi: Rop høyt av glede, Sions datter, bryt ut i jubel, Jerusalem. Se, din konge kommer til deg, rettferdig er han, og seier er gitt ham. Ydmyk er han og rir på et esel, på den unge eselfolen.
Igjen ser vi sammenhengen mellom det gamle testamentet, det nye testamentet og vår feiring. Jesus blir gjenkjent som den lovede Messias, og derfor hyller vi ham også. Derfor roper vi også Hosianna. Og dette inntoget blir vi en del av på Palmesøndag. Vi begynner messen etter å ha velsignet grenene med å høre nettopp denne beretningen fra evangeliet, Matteus, Markus eller Lukas, om Herrens inntog. Og etter at vi har hørt evangeliets ord, så sier hovedcelebranten: Som Jerusalems skarer, la oss hylle Jesus og skride frem i fred. Med det starter prosesjonen. Og ordene er ikke i fortid, de er i presens. Det vi holder på med er ikke skuespill, men med Jerusalems skarer hyller vi Jesus i nåtiden, og vi oppfordres til å skride frem i fred. Denne freden skal vi ikke ta for gitt. Vi vet alle at vi også kan være kilde til ufred. Vi vet at vi også til tider kan svikte ham vi ønsker å hylle. Det samme skjedde i Jerusalem. De som roper Hosanna, Hosanna på Palmesøndag, er de samme som roper korsfest, korsfest på langfredag. Vi kan også falle fra. Vi kan også svikte. Og denne kontrasten blir også synlig i liturgien. Etter inntoget i kirken leser vi kollektbønnen, så hører vi første og andre lesning, men så hører vi lidelseshistorien. Med andre ord, denne feiringen danner rammen for den uken vi går inn i. Etter lesningen av lidelseshistorien, så står det i rubrikkene, i instruksjonen til hvordan messen skal feires: Etter lidelseshistorien kan det, om så ønskes, holdes en kort preken. Det er også mulig å ha en kort stund med stillhet. Og det sier noe om at liturgien i seg selv er nok til å forkynne og formidle det vi feirer. Alt verken kan eller bør forklares, i hvert fall ikke under liturgien. Det må bare erfares. Og hvert år er disse liturgiene helt like. Men det er jo ikke våre liv. Et år har gått mellom sist gang vi feiret det, og mye kan ha skjedd i våre egne liv. Vi kan ha blitt såret, vi kan ha mistet noen, vi kan ha giftet oss, vi kan ha blitt forrådt av noen som sto oss nær. Mye kan ha skjedd. Og det mysteriet vi går inn i og feirer, har lys og kraft i seg til å berøre alt det vi også har opplevd det siste året. Også Jesus erfarte bare i denne lille uken glede å bli mottatt som en helt. Han opplever svik, død, sorg, frustrasjon. Herre, la denne kalk gå meg forbi, men ikke som jeg vil, men som du vil. Hvor mange ganger har vi ikke ropt ut det? Men vi vet at verken når vi lider, eller når vi sørger, eller når livet ender i død, aldri, verken i livet eller døden, så er vi alene. For han har gått opp veien. Han har gått den før oss, og han går den med oss. Den liturgiske farge denne dagen er rød, blodets farge, og den stille uke er i gang. Så er uken ganske stille, i hvert fall i Oslo, for de fleste er på fjellet.
Få se hvordan de i Rogaland. Finner jeg ut det. Men vi hopper nå til skjærtorsdag. Og alle de hendelsene som knytter seg til Jesu frelsesverk mellom skjærtorsdag og påskemorgen, de må vi se i sammenheng. Fotvask, innstiftelsen av nattverden, døden på korset og oppstandelsen. Det alle enkelt hendelser eller episoder, men det gjennom dem at Jesus fullbyrder sitt ene frelsesverk. Og sammenhengen mellom alle disse ulike hendelsene kommer også frem i liturgien, fordi vi fra skjærtorsdag om kvelden, når vi feirer innstiftelsen av nattverden, frem til påskenatt, til og med påskenatt, så feirer vi egentlig én messe, én liturgi, som begynner skjærtorsdag og ender påskenatt. Vi begynner liturgien på skjærtorsdag vanlig med korsets tegn, med hilsen, men på slutten er det ingen vanlig velsignelse. Liturgien på langfredag begynner uten åpningsord, og har heller ingen velsignelse. Påskenatt begynner også uten vanlig åpningshilsen, og avslutter med høytidelig velsignelse og utsendelse. Så kalles også disse tre dagene det hellige påskens hellige triduum, de hellige tre dager. Men før vi går inn og ser lite grann på denne aftenmessen på skjærtorsdag, så vil jeg bare kort nevne en annen messe som også tradisjonelt feires på skjærtorsdag. Som dere sikkert vet, så er det to sakramenter som innstiftes denne dagen på skjærtorsdag. Da Jesus i nattverdssalen sier «Gjør dette til minne om meg», han tar brød, han tar vin, «Gjør dette til minne om meg», så setter han også apostlene i stand til å gjøre dette til minne om ham. Og vi husker nå hva minne betyr. Det vil si at vi feirer ikke bare innstiftelsen av nattverden, men også ordinasjonens sakrament, det ministerielle presteembetet. Og dette siste feires med en særlig messe, som vi gjerne kaller oljevigselsmessen, hvor biskopen samler alle prestene i sitt bispedømme, hvor vi fornyer våre presteløfter, hvor han fornyer sitt forsett om å lede oss, og hvor vi velsigner alle oljene som skal brukes til de sakramentale feiringene helt frem til neste påske. Salving til dåp, konfirmasjon, prestevielse, sykesalving, og hva har jeg glemt? Konfirmasjon, sa jeg det? Ja, i hvert fall. Krisma, de sykes olje, og katekumen olje. Velsignes disse dagene. Av praktiske hensyn så flyttes denne feiringen i vårt bispedømme til tirsdag. Nå skjønner jeg hvorfor, nå som det en flyreise mellom der jeg i menighet og domkirken. Vi rekker bare ikke begge dele. I hvert fall ikke når vi må ha liksom 5-6 skjærtorsdagsmesser og alt sånt. Det går bare ikke, så i vårt bispedømme så denne feiringen på tirsdagen i den stille uke, her i St. Olav. For øvrig det en fantastisk dag å gå til skrifte på, for tettheten av prester som tilgjengelig for skriftemål aldri bedre her i Akersveien, og det ganske flott. Altså, det skriftemål overalt i gata, sånn en times tid før den messen. Det veldig, veldig flott. Så kom og se og opplev det, og gå til skriftemål om dere ikke allerede har gjort det. Men så den feires da vanligvis på skjærtorsdag, flyttes hos oss til tirsdagen. Men det å feire to messer på skjærtorsdag, det ikke noe nytt. Den første skriftlige kilde vi har til påskefeiring i Jerusalem en kilde fra tidlig 400-tallet. En rik må hun ha vært, kvinne, Egeria, som på pilgrimsferd til det hellige land
og der også under påskefeiringen. Dere sparer ikke på strøm her i Oslo. Jeg bare må ta med den. Sånn. Og hun, gjennom hennes skildring, så vet vi at det ble feiret to messer i Jerusalem på skjærtorsdag. Den første for å avslutte fasten, for på skjærtorsdag så avsluttes fastetiden. Og den andre var til minne om innstiftelsen av nattverden. Og hvor ble den feiret? Ikke i nattverdssalen, men på Golgata. Og her kommer koblingen tydelig frem mellom det som skjer i nattverdssalen og det som skjer på korset. Messeofferet og Herrens offer er ett og samme. Og denne koblingen finner vi også i den eldste, i hvert fall som jeg vet om, skriftlige betegnelsen av innstiftelsen av nattverden, som vi jo får fra Paulus, første brev til korinterne. For jeg har mottatt fra Herren det jeg også har gitt videre til dere. I den natt, da Herren Jesus ble forrådt, tok han et brød, takket brødet og sa, «Dette er mitt legeme som er for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likeså tok han begeret etter måltid og sa, «Dette begeret er den nye pakt i mitt blod. Hver gang dere drikker av det, gjør det til minne om meg. For hver gang dere spiser dette brød og drikker av begeret, forkynner dere Herrens død inntil han kommer.» Når Paulus snakker om blodet og pakten og forkynner Herrens død, så er referansen klar til det som skjer på korset. For det er der pakten innstiftes, som et svar på Jesu absolutte kjærlighet og lydighet til Faderen. En pakt som ikke, som i det gamle testamentet, ble innstiftet og beseglet i blod fra dyr, men hans eget blod. Og denne lesningen, som det er skrevet kanskje 20 år etter selve hendelsen, har da Paulus altså kjennskap til, «Jeg har mottatt fra Herren». Han var ikke der. Men han har sett de kristne gjøre det, og vært med i feiringen etter at han selv ble kristen i de 20 årene. Han har mottatt fra Herren, ikke fra de andre kristne. Nei, for det som skjedde den gang da i nattverdssalen, blir nærværende når vi feirer messen. Jeg har mottatt fra Herren det jeg gir videre til dere. Og man skulle kanskje tro at evangelieteksten, dette er andre lesning i påskjærtorsdag, man skulle kanskje tro at det var innstiftelsen av nattverden som var evangelieteksten denne dagen, men det er det ikke. Det vi hører om er, som vi vet, fotvaskingen. Og fokuset på fotvaskingen kan vi lese og forstå på flere plan. På ett plan så kan vi forstå det som at det må være en kobling mellom det vi feirer i messen, det vi gjør i messen, det liturgiske og åndelige livet vårt, og det livet vi lever. Vi er kalt til å etterligne Kristus, til å vandre i hans fotspor, og være lydige og lydhør mot Faderen slik han er det. Og dette er ikke bare noe som gjelder det åndelige plan, men det konkrete plan. Jesus sier om seg selv at han er kommet ikke for å la seg tjene, men for selv å tjene. Dette må da også være utgangspunktet for oss, hans disipler. Så fotvasken på et plan minner oss om at alle, prestene inkludert, er kalt til å være tjenere. Men fotvasken er også en hendelse som er knyttet opp mot innstiftelsen av eukaristien og ordinasjonen, og knytter de to sammen. For også i det gamle testamentet så er det å vaske seg, vaske hender og føtter, en del av det som satt mennesker i stand til å utføre prestelig tjeneste for Herren. Ypperstepresten må vaske seg, hender og føtter, før han utfører den prestelige tjeneste.
Her kan vi også i 3. Mosebok 16, 23, 24, vi kan også lese om hvordan ypperste presten må ta av seg klærne, vaske seg og kle på seg igjen før han frembærer offeret. Og dette er jo en klar referanse til det som skjer i nattverdssalen. Jesus tar av seg sin kappe, han vasker, han tar på seg klærne igjen, og han frembærer offeret. Men han vasker ikke seg selv, for han er den evige ypperste prest. Men han vasker deres føtter, apostlenes føtter. Og det kan vi lese nettopp som at han gir dem del i sitt prestedømme. Der innstiftes det nye testamentets prester, prestedømme. Og i den nye pakt kan vi ikke utføre noen prestlig tjeneste, annet enn når vi er forenet med vårt hode, som er Kristus. I 2. Mosebok så hører vi også hvordan Aaron og hans sønner konsekreres, eller gjøres i stand, settes i stand for sin prestlige tjeneste. De vaskes av Moses på Herrens befaling. Så skal de kle seg i hellige klær før de salves, så de kan være prester. Så denne koblingen mellom ordinasjonen, prestetjenesten og fotvasken er nok også grunnen til at mange foretrekker en litt smalere oversettelse av det latinske ordet vir, som da betyr menn, som gjelder de man skal vaske i fotvasken i messen på skjærtorsdag. Vir som kan inkludere kvinner, skal inkludere kvinner, her er det litt debatt, men fordi at det kobles så sterkt også opp mot ordinasjonens sakrament, så er det mange som da foretrekker den smale forståelsen av vir, og at det da bare omfatter menn. Skal ikke åpne den debatten nå, den kan eventuelt komme etterpå. Men det er verdt å merke seg også at innstiftelsen av nattverden og ordinasjonen skjer innenfor rammen av den jødiske feiringen, påskemåltidet. Det bekrefter det vi tidligere har sagt, om at det vi feirer må forstås i sammenheng og på samme måte som de feirer. De mintes og gikk inn i utgangen av Egypt, fra fangenskap til frihet, det samme gjør vi. Vi minnes og feirer og går inn i vår vandring, fra syndens fangenskap, som vi hørte om i evangelieteksten i dag, for de som har vært i messen, og fortsetter vår vandring mot friheten, mot Kristus. Skjærtorsdagen glir så over fra fest og høytid til lidelse og alvor. Siden fastetidens begynnelse har vi, som dere kanskje har merket, ikke sunget Gloria på søndager. Vi har to unntak, og det er feiringen av den hellige Josef og Herrens bebudelse, så 19. mars og 25. mars har vi liksom sniksunget litt grann Gloria. Men det gjør vi også da på skjærtorsdag, fordi at det er i utgangspunktet en høytidsdag og feiring. Men etter at Gloria synges på skjærtorsdag, og da ringes det i klokker, dere har kanskje hørt det, Gloria in excelsis Deo, i kirken, ikke sant? Sorry de som føler det hjemme hvis det kom litt nært, men det får vi, ja. Vi synger Gloria med bjeller, for vi har ikke gjort det på en stund, og kirkeklokkene jomer og sånt, og orgelet, ekstra trøkk. Og så blir det stille. Etter det er det ikke mer klokker. Kirkeklokkene kobles ut her nede, i hvert fall i min tid, for at vi var redde for at noen skulle skru dem på. Og klokkene stilner. Og dere vet at vi ofte også bruker klokker når vi feirer nattverden, når vi påkaller den hellige ånd og sånn, så er det jo gjerne også litt sånn. Men det er det ikke på skjærtorsdag. Da er det en annen lyd vi hører, og det er denne. Og det er jo en ganske sterk lyd. Og det er ikke meningen. Altså meningen er å dempe ned liksom det festlige. Men jeg klarer ikke å la være å tenke på korsfestelsen. Når jeg hører
den lyden. Og igjen denne koblingen mellom messen og Jesu offerdød, som vi også sang om i sted. Som Børre Knudsen får frem på en sånn virkelig, når vi synger den til offertoret i messen, da er det gåsehud. Det er veldig, veldig, veldig flott. Men vi går da inn i stillheten, inn i lidelsen, inn i skjærtorsdagens drama. Vi går inn i det ved at vi går i prosesjon med sakramentet. Vi tømmer kirken for sakramentet. Vi bærer det over til et annet sted, og der samles vi for å våke med Jesus i hagen. Kunne dere ikke engang våke med meg en time, sier Jesus til apostlene. Og vi renser kirken for all pynt og all ting, sånn at vi på langfredag da kommer inn i en tom kirke. Det siste som gjøres er at man vasker alteret, gjør det rent, skjær, torsdag, tror jeg kanskje kommer fra nettopp det. Langfredag. Hvor lang tid har jeg brukt? Hvor lang tid har jeg? Langfredag. Vi fortsetter liturgien. Ingen orgel. Stillhet når ministranter og prester kommer inn. Vi legger oss ned i stillhet. Det er vanskelig i kirkebenkene, så folk gjerne kneler ned. Men prester og ministranter eventuelt legger seg ned foran alteret. Dette er også den eneste dagen i året hvor vi ikke feirer messen. Vi feirer liturgi, vi fortsetter liturgien, men vi feirer ikke messen med eukaristisk bønn og så videre. De eneste sakramentene som kan feires denne dagen er skriftemål, og man kan gi sykekommunion og sykesalving hvis det er nødvendig. Ellers så er det en stille dag, en lang dag. Også med faste og abstinens. Kirkerommet er helt nakent. Ingen pynt, ingen blomster, ingen duk på alteret, ingen lys. Og det blir da vår måte å ta del i tomheten som døden grunnleggende sett er. Vår måte å ta del i Jesu lidelse, i solidaritet også med andre mennesker som lider, gjennom vår faste og abstinens. Liturgien er delt i tre. Vi hører ordets liturgi, det begynner med ordets liturgi. To lesninger og lidelseshistorien. Vi leser da Johannes. Og vi avslutter den første delen av liturgien med disse, er det 10 forbønnene, hvor vi ber for paven, for biskopene, for kirken, for alle som tror på Kristus, for jødene, for alle som ikke tror på Kristus, for alle som ikke tror på Gud, for alle som... Vi ber for alle. Og så er det jo da først oppfordring til bønn, og så sier diakonen, gjerne hvis det er en diakon, la oss bøye kne, ned, stillhet, knele, opp igjen, og så ber vi. Så lårmuskler får absolutt også prøvd seg den dagen. Dere er så heldige å ha knelebenk, selv om jeg har hørt av sikre kilder at den er litt for lav her, det er min skyld, men det, dere har puter og knelebenk, så dere kan ikke klage i hvert fall akkurat den dagen. Det er ordets liturgi. Andre del av liturgien er korshyllningen, som visstnok kom inn i den universelle liturgien på 1700-tallet. Men vi kjenner til, og også igjen fra denne kilden fra begynnelsen av 400-tallet fra Jerusalem, at man æret relikvene av det hellige kors i Jerusalem på denne dag. Da bæres korset frem. Se korsets tre, på det hang verdens frelser. Kom, la oss tilbe ham. Tre ganger med modellering, må begynne lavt nok. Og så kommer da folk frem for å hylle korset. Og der står det veldig klart i instruksene, det skal kun være ett kors. Og vi skjønner jo kanskje hvorfor. Jeg husker hvert år her, for det tar jo faktisk, i hvert fall her tar jo det fort 20 minutter, en halvtime. Heldigvis så er det nydelig musikk fra koret, men det tar innmari lang tid. Men hva skulle man gjort? Det var noen som foreslo, kan vi ikke ha ett i midtgangen og to på siden? Men det er liksom,
Hvem har lyst til å gå frem til røvernes kors? Det er liksom... Ok. Så nei, et kors er det som skal brukes på denne dagen. Jeg mistenker at de kommer til å jukse i Stavanger. Jeg skal bare se hva de legger opp til der. Men jeg har bare sett på tidsskjema. De har satt av veldig kort tid til den liturgien, så jeg er spent på hvordan vi skal få til det. Men jeg skal ikke preke. Det er også en av de dagene man ikke trenger å preke. Yes. Korshyllningen. Alle kommer frem. Ærer korset. Kysser. Ta på det. Whatever. Og så er det siste del av liturgien, hvor vi da deler ut nattverden. Det er da det som er konsekrert dagen før. Jeg har hørt om en prest om en gang, 10 på midnatt, på skjærtorsdag, fant ut at han hadde glemt å konsekrere dobbelt mengde med hostier. Han løp inn i kirken, kastet på seg klærne og feiret en kjapp messe, for å kunne da også dele ut kommunionen dagen etter. Langfredag feirer vi ingen messer. Så, kunne kanskje latt være med det. Yes. Og som sagt så avsluttes liturgien denne dagen uten velsignelse, kun bønn over folket, og den bare oppløses. Ingen formell utgangsposisjon, ingenting bare. Påskevigilien. Messen over alle messer, alle messers mor, er også beskrevet i denne tidlige kilden fra 400-tallet. Det er en våkenatt, hvor vi samles med hele kirken ved graven for å vente på oppstandelsen. Men det er også den dagen fremfor noen i hele året hvor mennesker føres inn i dette nye livet som Jesus vinner med sin død og oppstandelse. Det er den store dåpsdagen. Jeg kjenner prester i utlandet som kan ha hundrevis av voksendåp denne natten i store byer i utlandet. Da tar messen veldig lang tid, men det er også av og til greit. Så dette er da natten for å våke og be, men også for å feire det nye livet som Kristus vinner for oss. Jeg skal bare finne innledningsordene her. Vi samles, som vi vet, utenfor kirken. I vest. Ikke sant? Tradisjonelt er kirker vendt mot øst. Vi ser mot øst, vi venter på Kristi gjenkomst. Solen oppstandelse er tegnet på det. Utgangen er nødvendigvis da i vest, der hvor solen går ned, i det mørkeste mørket. Der tennes ilden. Der tennes håpet om at døden og mørket ikke har det siste ordet. Der samles menigheten rundt bålet. Presten kommer ut og innleder. Kjære brødre og søstre, i denne hellige natt, da vår Herre Jesus Kristus gikk over fra døden til livet, innbyr kirken sine barn, som er spredt over hele jorden, til å møtes for å våke og be. Vi minnes Herrens påske, vi lytter til hans ord og feirer hans mysterier, og vi håper å få del i hans seier over døden og leve med ham i Gud. Ilden velsignes, lyset velsignes, og er det første som bæres inn i kirken. Alle følger det ene lyset, den eneste lyskilden, i det enormt store rommet er den ene flammen. Som livet jo av og til er, når ting er mørkt, og vi kanskje ikke tror det er noe lys, da må vi bare se oss litt rundt, for det er alltid en flamme som aldri slukner. Han som er verdens lys, er aldri langt unna. Og det er ganske artig her nede hvor folk liksom snubler og litt sånn faller inn i kirken. Nettopp fordi at dette er det eneste lyspunktet. Lumen Christi. Lyset heves. Lyset fra Kristus. Deo gratias. Og ministrantene deler flammen ut til alle som sitter der. Og rommet fylles med lys.
Så synges den store påskelovsangen, som igjen viser disse koblingene mellom frelseshistorien, som allerede er historie, og den historien vi er en del av, hva som skjer med Kristus og det nye liv vi har del i gjennom han. Den tar cirka, tror jeg, 13 minutter å synge. Om det er den korte eller lange versjonen, det husker jeg ikke. Men i denne hellige natt, i denne hellige natt, i denne hellige natt, og du i fordums tid førte våre fedre Israels barn ut av Egyptens land, gjennom det røde hav, tørrskodd, og så det som nå skjer med seieren over døden. O salige synd, du som vant oss så stor en gjenløsning. Du førte i fordums tid våre fedre i Israels barn ut av Egyptens land og brakte dem tørrskodde over det døde hav. Dette er natten og timen som løser alle her nede som tror på Kristus. Fra verdens laster og syndens mørke gir dem din nåde tilbake og skjenker dem del i din hellighet. Dette er natten og timen da Kristus brøt dødens lenker og seirene sto opp fra de døde. Og så videre, og så videre. Så innledes ordets liturgi. Og denne dagen har vi, som de som har vært til stede vet, ikke bare én lesning, ikke bare to lesning, ikke bare tre, ikke bare fire, og ikke bare fem, og ikke ni lesninger er det denne dagen. Av pastorale hensyn, og det er det gode grunner til å ha, så kan man korte listen noe. Men i utgangspunktet så fører da lesningen oss gjennom hele frelseshistorien. De syv første er fra Det gamle testamentet. Skapelsen, Abrahams offring av Isak, som bare gir mening når du leser den lys av Kristi døde oppstandelse. Utgangen, utferden fra Egypt gjennom det røde hav. Guds kjærlighet til Israel, som går seg vill på grunn av synden. Gud som kilde til vårt håp. Gud som visdommens kilde, og Herren som gir sin visdom og gir oss et nytt hjerte, ikke av stein, men av kjøtt. Det er de syv første fra Det gamle testamentet. Vi sitter fortsatt i mørket, kun i gjenskinnet av våre egne levende lys. Og så lener organisten seg over orgelet, vekker det til liv, og lysene begynner å komme på i kirkerommet, og vi hører du, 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 du. Og da kommer den igjen. Gloria in excelsis Deo. Og det er jo englenes hilsen, eller på Betlehemsmarkene. Og den kommer da i messen, der hvor vi går fra de gammeltestamentlige lesningene og over i det nye testamentet. Der hører vi englenes hilsen på Betlehemsmarkene, og der kommer også det lyset som gjør det mulig for oss å se enda bedre. Så hører vi en lesning fra Paulus om det nye livet i Kristus som vi får del igjennom dåpen. Og så, det er høydepunkt på høydepunkt i påskevigilien. Hvis det er en diakon til stede, og det er biskopen som feirer messen. Som dere ser i vanlig messe, når det skjer, så går diakonen, eller uansett en prest, går frem og bøyer hodet for biskopen og sier «Velsign meg, Herre». Måtte Herren være ditt hjerte på den lepsjø, og verken forkynne hans hele evangelium i Faderens, Sønns og Helligånds navn. Så diakonen, eller presten også i biskopens messe, får en velsignelse. Denne dagen, hvis det er en diakon og biskop, så skal visst diakonen da går frem til biskopen og sier «Velsign meg, Herre, jeg har en stor glede å forkynne folket. Kristus er oppstanden fra de døde.» Og så. Halleluja. Jeg har ikke stemme for tiden, sorry, men dere må gjerne synge dere hvis dere vil. Bare bytte med et annet ord, for det har vi heller ikke sagt siden fastetidens innledning. Da sier vi igjen det store H-ordet, eller A-ordet, alt etter uttale, norsk eller latin, som vi da ikke har sunget hele fastetiden. Og hvis man lukker øynene,
så kan du nesten se oppstandelsen for deg. Og det bare fortsetter og fortsetter og fortsetter. Og igjen, det modelleres, og tre ganger opp, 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 opp. Det er fint det. Og så hører vi evangeliet om oppstandelsen, vi får preken, og så kommer dåpsliturgien. Vi velsigner dåpsvannet, vi fornyer dåpspakten, alle sammen. Det stenkes med vann i hytt og pine, og de som ikke er døpt, blir da døpt i denne messen. Etter fornyelsen av dåpspakten er det forbønner som avslutter ordets liturgi, og vi feirer eukaristien, som avsluttes med velsignelsen og utsendelsen, og triduum er over, og påsken er i gang. Amen. Takk gjerne mer. Vi kan jo ikke la være å gå til alle disse messene og få del, altså skrevet oss selv inn i denne vidunderlige virkeligheten som da åpenbares for oss. Vi skal synge, men av hensyn til alle dere som følger oss live eller i ettertid på skjermen, så vil jeg da nevne at nøyaktig om 14 dager, 12. april, og det er bare 14 dager til, da er vi samlet her på nytt. Da skal vi møte en ung kirkelærer. Hun må vel nesten si så har vært tenåring. Hun døde i tidlig 20-årene. Nemlig Therese, Sankt Therese av Lisieux. Jeg velger alt. All in, ville vi ha sagt på godt engelsk-norsk. Jeg velger alt, Sankt Therese av Lisieux som kirkelærer. Og det er stipendiat Eirik Stenhoff som skal holde det foredraget her for oss. Så velkommen tilbake alle sammen. Og så synger vi salmen som vi kommer til å synge også i påsketiden, er nok så sikker på. Hill deg, frelser og forsoner.